dersom debattklimaet på nett er slik at veldig mange ikke orker eller tør å delta, er det også et demokratisk problem, sier Kripos sin kommunikasjonssjef Ida Dahl Nilsen. Jeg tror ikke at noen ønsker seg et debattklima der en hele tida beveger seg opp mot det straffbare. I nettpatruljen til Kripos får de mange tilbakemeldinger på at debattklimaet på nett blir opplevd som ekskluderende, fordi ting eskalerer så raskt. Nilsen oppmoder folk til å ta til motmæle om en ser at noen går for langt. Unngår Facebook-debatter. De siste tala fra Likestillings- og diskrimineringsombudet viser at Facebook er en debattarena mange nordmenn unngår. Hele 60% har selv opplevd med sitt jamde og krenkende kommentarer på Facebook når de har delt eget i debatt. Klara Øberg, som er mangeårig AP-politiker, er redd konsekvensene kan bli store. Om noen kvir seg for å ytre noe, fordi de kan bli utsatt for sjikane for meninga si, er det en stor trussel mot ytringsfridommen, sier Øberg, som selv har opplevd hets. Hetsa ut av politikken i Marnardal har det vært store diskusjoner om kommunesammenslåing. Det har resultert i mye netthets mot sentrale lokalpolitikere, og ordfører Helge Sandaker stiller de for ikke til at valg. Det mest tragiske er at vi er flere som ikke ønsker å stille på nytt. Ja, vi skal tåle kritikk og usemje, men dette er reinmobbing, og veldig demotiverende over lengre tid, forteller ordføreren. Barna melder seg ut av sosiale medium. Han mener det er feigt å sitte bak skjermen og skrive ting en aldri ville sagt ansikt til ansikt. Jeg har jo flere ganger invitert deg til å stille på folkemøte eller melde seg i politikken selv, men de stiller ikke opp. Fortell Sandaker. Selv meldte han seg ut av Facebook da det sto på som verst, noe også ungene hans gjorde. De orka ikke lese alt gulpet folk komme mot far Reira. Katrine Eriksen starta aksjonsgruppa Nummertegn Vi er her, inspirert av Nummertegn Jeg er her i Sverige, som på dugnad arbeider mot netthets. Foto, privat være de siste åra i gruppa Nummertegn Vi er her går de inn i offentlige kommentarfelt og prøver å balansere ut den harde tonen. Katrine Eriksen, administrator og oppstarter av aksjonsgruppa, tror det er lett å kjenne seg anonym bak tastaturet, og at folk tror de ikke kan stilles til ansvar for det de skriver. Slik vi ser det har det blitt jevnt verre tone i kommentarfeltet de siste 10 åra. Les mer. Mener politikerets set demokratiet i fare vart kalla for radar og bedt om å henge seg bleik, kalla hore og maktsjuk. Kroppen sas topp for ordføreren. Politikere slår ring rundt Lann Marie Berg etter hett.